Dette en podcast fra Liverpool Supporterklubb Norge. Det midt I fellesferien her hjemme, og det få nye ansikter å spore på Liverpools treningsleir I USA. Likevel det såpass mye å diskutere rundt Liverpool at vi føler det var på tide å fyre gang den andre sesongen av The Cop-Out-podcasten. Arve Vassbotet jeg, og de to andre som har trukket inn foran mikrofonen I dag Mari Lunde og Torbjørn Flatin. Mari, vanligvis når man I Liverpool så hører man norske stemmer like ofte som man møter partysvensker som servitører på Aker Brygge. Hvordan det nå om sommeren? Ja, akkurat nå det ikke så mange nordmenn, nei. Eller jeg hørte faktisk noen I går på Starbucks, ja. Men, og da lurer jeg alltid på hvorfor det her, ja. Men det jo hyggelig. Ja. Men her det stort sett ekstremt mange sånne grupper med skolebarn, eller språkskoler, stort sett fra Spania, tror jeg. Ja. Så ser jeg masse, masse ungdommer overalt, og så det VM I netball, eller nettball, tror jeg det heter på norsk. Jeg vet egentlig ikke helt hva det men... Det arrangeres I hvert fall I Echo Arena akkurat nå, så det lag fra hele verden, og I Chavez Park, den parken på toppen av Liverpool One, så de sånn fanzone med storskjerm og greier. Så. Oh, ja. Yes. Ja, så det vært veldig fint vær den siste tiden, så det mye liv I byen, så det koselig. Nettball, det hørtes ikke ut som noe vi har kompetanse til å snakke om noen av oss, så vi får vel gå videre til Liverpool I stedet, men... Ja, peiling. Har du det? Jeg får høre hva det det? Hva det snakk om her? Det en sånn litt forenklet utgave av basketball for damer. Ok, ja. Ja. Det litt lavere kurv, tror jeg, og ikke noe sånn plate bak og sånt nå. Så det, men det ligner veldig på basket da. Hva du kan, altså. Det Ja. Vi får ta en egen podcast om det der senere, tror jeg. Vi får forberedt oss litt bedre. Liverpool har åpenbart mange lovende unge gutter som nå får sjansen I preseason. Origi viser sin verdi på slutten av fjorårssesongen. Ryan Brewster viser at han finner nett igjen etter skader. Harry Wilson hadde en veldig god sesong I Derby siste sesong. Og på venstrebekken så har Klopp muligheter til å bruke både James Milner og Joe Gomez om det skulle knipe. Og Alex Oxlade-Chamberlain også tilbake etter en sesong ute med skade. Jeg personlig fan av at ungguttene får sjansen til å vise sin verdi, og de trenger spilletid for å bli best mulig. Men samtidig så tenker jeg at Liverpool nå har den beste muligheten på 30 år til å ta Premier League-gullet igjen. Og I det perspektivet så jeg mer usikker på om dekningen god nok. Og på toppen av det hele så tenker jeg også... Hvem skulle I så fall ut av dette laget om noen nye skulle komme inn? Men frykter dere at dette blir sommeren der Liverpool tar en Tottenham og dropper å bruke penger, eller har Klopp uansett god nok dekning? Hvordan ser du på den situasjonen, Torbjørn? Ja, altså jeg må jo innrømme at på min ønskeliste så hadde jeg vel egentlig tre spillere der. Jeg kunne godt tenkt meg en spiller I hver lagdel, men samtidig så... Jeg ganske rolig da. Vi har en veldig god startelver, og vi har en bra tropp, og du føler ikke at det liksom... Jeg litt på en måte enig med Klopp, at det egentlig ikke noe sånn veldig kjempebehov, men altså, samtidig det noe som heter at det jo når du på toppen at du skal forsterke, og... Jeg føler absolutt at det hadde vært bra å fått inn en eller to spillere, ikke minst for å garantere at de andre ble holdt på tå og hev. Da. Mm. Så vi får se. Altså, jeg vel liksom kommet litt ned på nå at kommer det en spiller, og han det du vil si etablert, og kan for eksempel spille både offensiv midtbane og angrep, så tror jeg kommer til å bli rimelig happy med det, men I utgangspunktet så hadde jeg vel sett for meg at det kanskje hadde vært behov for å få en bekk som kunne være cover, spesielt for Andy Robertson. Definitivt en angriper som du hadde hatt mulighet til å sette inn for en av de tre fremme, og kanskje også en offensiv midtbanespiller som kunne bidra med flere mål fra midtbanen. Men som sagt, hvis du får tak I en type som kan dekke opp de to siste områdene som jeg var innom, så tror jeg kanskje at jeg rimelig happy med det. Ja.
Så langt det jo bare 17 år gamle Sepp van den Berg fra en klubb jeg garantert nå vil uttale feil, men det skrives PSC Svolle eller noe sånt. Du kan kanskje korrigere meg der, Torbjørn, hvis du har noe insight der også. Nei, der er jeg ikke ekspert nå. Ok, greit. Godt å høre. Men Mari, merker du noe utålmodighet i byen om at ikke flere spillere har meldt sin ankomst, og ikke minst hvordan ser du på det selv? Jeg merker det kanskje mest på sosiale medier. Mm. Jeg synes de fleste her virker å være ganske rolige enda, og egentlig så virker det som den Champions League-rusen ikke har lagt seg helt. Ja. Mm. Personlig har den ikke gjort det enda. Jeg har fortsatt en heliumsballong i stua mi med et trofé, så, den rusen lever i beste velgående, så... og de siste dagene har det jo blitt lagt ut billetter til den nye sesongen, og jeg bare tror kanskje supporterne som bor her har hatt litt andre ting å tenke på, med sånn Auto Cup og Community Shield og Supercup-finale i Istanbul, og ja, det er mange distraksjoner. Så mitt inntrykk er at folk tar det med ro enn så lenge, men altså, når vinduet står på halvgløtt og skal til å lukkes, så hvis ingen flere spillere er signert, da tror jeg kanskje det kan bli litt dårlig stemning. Mm. For ja, jeg personlig hadde forventet en solid signering eller to for å bygge videre på det momentet etter Champions League-suksessen, og det er jo, som du sa, det er jo ikke et bedre tidspunkt å tiltrekke seg spillere på. Så det er jo en ekstremt positiv stemning i klubben, både på banen og på tribunene, og aldri har det jo passet bedre å virkelig utfordre City i ligaen og gå for Premier League-titlen, sånn som du sier, Arve. Så hvis ingenting blir gjort, kan det føles litt som at man lar en kjempemulighet glippe. Mm. Og det er litt synd, men det er jo fortsatt en stund igjen, så det er nok en plan. Ja, men ja, Klopp sier jo faktisk i dag at, eller han sier ikke, men han antyder at det er en, at det vil være en posisjon de vil prøve å finne en løsning på, som han sier. Med andre ord så har de kanskje noen i tanken der, men hvilken posisjon er det du mener det bør i så fall hentes inn en spiller til, hvis det er en person det er snakk om her? Jeg synes det er vanskelig. Jeg synes, som Torbjørn sier, at jeg kunne tenkt meg en i hvert ledd, bare for å ha litt backup og... jeg vet vi skal tilbake til han litt senere, men Coutinho på midtbane for eksempel kunne jo vært interessant, for det er jo en spillertype vi ikke har akkurat i den posisjonen. Så nei, jeg er litt usikker. Jeg er en av hver, sier jeg takk. Ja, men la oss prate litt om Coutinho da, siden du nevner det. Agenten hans har jo nærmest kommet med et frieri til Liverpool her, hvor han sier at hvis Coutinho skal tilbake til Premier League, så må det bli Liverpool, ikke noen av rivalene, på grunn av det sterke bånd han har til Liverpool, og sier også at det nærmest er utenkelig med noen andre Premier League-klubber. Ønsker dere han tilbake, og har dere inntrykk av at folk ønsker han tilbake? Altså, du har jo antydet at du kanskje ønsker han tilbake, Mari, men hva tenker du rundt det? Altså, måten han forlot på buekonsert når han... kom tilbake mot Barcelona og de tingene der? Jeg klarer ikke helt å bestemme meg, egentlig, om jeg vil ha han tilbake eller ikke. Sånn fotballmessig så vil jeg gjerne ha en spiller som han i laget. Mm. Når det er sagt, så er det ikke så mange kamper hvor vi har savnet han heller. Men ja, det er mer litt sånn hva slags melding det sender ut hvis man holdt på å si tar han tilbake. Fordi det er jo vanskelig å glemme hvordan han nærmest streiket seg ut av klubben, og han har ikke akkurat fremstått sånn veldig ydmyk i ettertid, synes jeg. Jeg mener jo det er plass til han i laget, da. Men, og han har jo allerede bevist at han passer inn i Premier League og passer inn i Liverpool, og han har tette bånd til både byen og tidligere lagkammerater. Da han dro, var jeg nesten mest bekymret for hvordan det skulle påvirke Firminos trivsel på Merseyside. Ja. Men jeg synes han hadde vært et fantastisk tilskudd på midtbanen, spesielt mot motstand som ligger lavt, og man sliter med å komme igjennom, og man trenger den lille evnen han har til å trylle seg gjennom forsvaret. Han er et langt mer kreativt tilskudd på midtbanen enn det vi har akkurat nå, da. Så, nei, jeg er litt frem og tilbake på det. Mm. Ja, jeg er enig i mye av det Mari sier, altså. Det, for meg jo, innerst inne så føler jeg vel kanskje han brente et par bruer for mye egentlig, på den måten han forsvant på.
Samtidig så tror jeg det at for det første så tror jeg han blir tatt rimelig bra imot. Jeg tror, det har vel vært en del sånne spørreundersøkelser og greier som viser, jeg vet ikke, cirka 70-30 eller noe sånt noe, som ønsker han tilbake. Ja. Selv om jeg tror nok det alt vil være en kjerne som ikke vil være noe begeistret for det. Men hvis han kommer tilbake og viser topp innsats, presterer, så er nå fotballsupporter sånn da at jeg tror om de ikke glemmer det, så ser de mellom fingrene på mye, og det er tross alt det som Liverpool presterer som er det viktigste. Og jeg mener at han er absolutt en type som vi kunne trengt, altså det er egentlig akkurat en sånn type jeg etterlyser litt. Mm. At vi kunne få inn en som kan dekke i hvert fall flankene i en, fremme, i en treer fremme, eller også kan være en slags offensiv indreløper, og som Mari er inne på, så han er en som bidrar med mål. Han kan skyte langskudd, som jeg synes vi ikke er verdens beste på. Han kan ta frispark. Så det er mye å si til hans fordel i forhold til spilleren Coutinho. Det som bekymrer meg kanskje litt, og som også Mari var inne på, var at altså, Suarez var jo noe av det samme. Altså, han flørta jo med blant annet Arsenal først, ikke sant? Men, altså, og Luis er ikke verdens beste barn, altså, men du vet at han kommer tilbake, så gir han 100%. Mm. Det er sånn han er. Mens jeg føler kanskje at Coutinho er en sånn type som er litt mer hvor huet henger fortere, kanskje. Så det, der er jeg litt usikker, og jeg tror det var noe av årsaken til at Liverpool bare anså at de måtte la han slippe den til Barcelona, fordi at han fort kunne bli en litt negativ påvirkning på troppen. Det vil selvfølgelig ikke være nå når han kommer tilbake, ikke sant? Altså, da, det vil jo være etter hans ønske og sånn, så for så vidt ikke noe problem, men ja, det er med litt blandet følelser det også, men når du snakker om hvilken spiller som jeg tror, som du tror Klopp kanskje er ute etter, så tror jeg det er en bevegelig spiss, bevegelig angriper, som kan spille over hele linja egentlig, og det er, i den kategorien går for så vidt Coutinho, men nå er jeg litt usikker på hvor mye det er. Det er som du sier, altså, alle signalene har vel kommet fra den andre enden her. Ja, jeg tror det er vel ikke noe fra Liverpool FC som på en måte tyder på at vi faktisk er interessert, så nei. Det får vi nå se på, men det er klart, det hadde jo vært et stort kjøp selvfølgelig, et spennende kjøp, det er ikke tvil om det. Men ville han gått rett inn på laget igjen i dag? Ja, det er et godt spørsmål, altså, da måtte det jo tilfelle vært som den offensive på midtbanen da. Så hvis jeg skal spørre, si ja eller nei, så tror jeg vel kanskje jeg ville sagt ja. Men han må få kjempe for det. Altså, hvis du har Fabinho og for eksempel Henderson eller Keita og Wijnaldum, også da kanskje Coutinho foran Ox som den offensive for eksempel, så ja, jeg tror kanskje han hadde gjort det, ja. Med noen mellomrom gjennom sesongen hvor det ikke har gått så bra, så har man ofte sagt at det vi mangler er en Coutinho-type, ikke sant? Sånn som dere har vært innom, som har langskuddene, som kan ta frispark og de type ting. Men så har andre igjen hevdet at Liverpool har blitt mer solide defensivt uten Coutinho. Er dere enige i det, eller er det bare en sånn unnskyldning vi finner på fordi at han har forsvinnet? Ja, det er sikkert et poeng det, altså, jeg må innrømme at det har jeg ikke tenkt veldig på, det har jeg ikke gjort, men ja, altså, det kan jo være en situasjon hvor, altså, det var jo, Klopp har jo vist en tendens til at i enkelte kamper så har han kjørt et mer sånn, kall det trygg midtbane da, med rutinerte folk som Milner og Henderson kanskje, når det har vært vanskelige kamper på bortebane og så videre, og i slike tilfeller så kan det vel hende at kanskje Coutinho hadde blitt hvilt i en eller annen kamp. Men, så ja, det kan godt hende at det er noe der, altså, men du må på en måte da se på den hele pakka, for eksempel, hvem skal du bruke hvor i hvilke kamper, for å si det sånn. Og jeg føler fortsatt at behovet for å få inn en mann er størst
i en slik posisjon da, men men ja, altså det vel også noe Klopp tenker på, at nå funker det så bra, nå har han fått inn en bra balanse og sånt nå, da vil han helst ikke gjøre mye, for mye med det, og det vel litt av bakgrunnen til at han ikke så opptatt av å få inn folk også da. Og så kommer jo Van Dijk inn når Coutinho dro da. Det har jo også et lite... Det hjelper litt defensivt, det. Veldig godt poeng, selvfølgelig. Det er det, absolutt. Ja. Men hva tenker du av, Mari? Ville han gått rett inn på laget, så du ser det? Ja, sånn sportslig så tror jeg det, ja. Men så vet jeg ikke på en måte hvordan det vil påvirke spillegruppen. Så jeg vet ikke. Man ser, man ser jo bilder i sosiale medier om at Firmino og Coutinho i hvert fall er gode venner fortsatt. Så de, ja, det er de. Jeg tror det hadde gått bra, altså. Jeg tror det, men jeg ville bli veldig overrasket hvis det var noe slags... nå vet vi selvfølgelig ikke hva som ble sagt og hva som ble gjort i de ukene hvor han var på vei til Barcelona, men... at det skulle liksom være noen stor motstand i spillergruppen når han kommer tilbake, det tror jeg egentlig ikke. Til forskjell fra Raheem Sterling for eksempel, da, så gikk han jo aldri offentlig ut og snakket noe særlig dritt om Liverpool. For å si sånn. Selv om han hadde en stille protest og vondt i ryggen og sånne ting, så var det jo på en måte ikke, han dro det ikke så langt. Nei, jeg tror hvis det blir det motstand, så er det i tilfelle at det er at han kanskje ikke blir så hjertelig tatt imot på tribunen som du normalt ville sett. Vi var så vidt innom Sepp van den Berg her. Hva slags spiller har du inntrykk av at han er, Torbjørn, og hvordan ser du for deg at han vil bli benyttet? Ja, altså jeg legger jo merke til at han blir jo presentert nærmest som en førstelagsspiller. Mm. Altså, de drar han jo fram på Melwood, og med hvor han lener seg til et skap og greier å ta bilder og sånn, og skriver under og sånt. Så jeg vet ikke om det er noen grunn til å ta noen signaler ut fra det, men... følelsen jeg får er at dette her er egentlig en spiller som har hentet Melwood mer enn til akademiet. Ja. Men selvfølgelig det er fortsatt en kø når det gjelder midtstopper her, da. Men jeg synes jo det er litt sånn spennende greie. Altså, nå har vi Van Dijk der fra før, og vi har han Linders, som jo blir mer og mer nærmest Klopps høyre hånd, som er nederlender, og også har unge Kiana Hoover. Mm. Så det begynner å bli en sånn liten... Og Wijnaldum. Sånn, Wijnaldum, for ikke å forglemme, så det blir en sånn liten sånn nederlandsk koloni der, og ja. Jeg regner jo med at da har de greie på nederlandske midtstopper her. Mhm. En veldig klar grunn til at de henter den. Så det blir spennende å se. Ut fra det Vestlige har sett, så føler jeg at han er hva du kanskje vil kalle en nederlandsk midtstopper, som er spillende, bra fart, bevegelig. Han er jo 1,89, er det ikke det? Så han har høyden også, men er kanskje ikke den tøffeste i utgangspunktet. Men det kan komme, han er bare 17 år gammel. Mm. Så jeg tror det er en spennende spiller også. Det kan bli interessant å se. Og i utgangspunktet så er det nok først Liverpool U23 som han kommer til å være på. Og der er det forsvinner flere spillere der. Connor Masterson og Corey Whelan og et par andre der. Så der er antagelig plass. Mm. Så både han og Hoover, jeg tipper, kommer til å spille mye sammen. Om ikke, i hvert fall i forsvaret. Ja. Så jeg synes det er absolutt spennende. Og det er jo også noe som jeg føler at det er klart, vi ønsker å få en profilerte spiller her, og gjerne litt sånn kjøp som skaper overskrifter og sånn, men sitter jo med en følelse at Liverpool nå kanskje enda mer, altså mer enn på veldig lenge nå er i en posisjon til å kunne tiltrekke seg attraktive unge gutter. Mm. Både fordi at vi er regjerende Champions League-vinner her, men også fordi at det er en klubb som tross alt har vist at de er villige til å gi unge gutter en sjanse. Selvfølgelig ikke så mange de siste årene som på en måte har brutt gjennom ordentlig på forslaget, men det er mange som har fått en mulighet, og hvis du sammenligner med for eksempel Chelsea eller City i England,
så sitter du med en følelse at det en manager der som, som tenker mer på å få fram unge gutter enn en de andre klubbene. Så der bør vi jo kunne ha muligheter til å hente fra den øverste hylle nå. Altså. Så det, det blir spennende å se, tror jeg. Ja, og det blir kanskje enda enklere når de ser at hvis det blir sånn at han satser på Brewster i stedet for å hente inn en erstatter for Sturridge også. Ja da, absolutt. Helt klart. Altså, det er vel ikke noe tvil om at Klopp, hvis han mener at en unge er god nok, så er det nesten ikke noe han heller vil enn å få inn han. Så jeg tror det. Nå har han hentet jo også en 16-åring her, Harvey Elliott fra Fulham, som vel regnes som noe av det beste som i hans årstrinn i England. Så jeg tror kanskje at det blir litt mer sånn nå at Liverpool har muligheten til å kanskje gå for aller beste der. Og vi har hentet gode unge gutter før, men det vel ikke bestandig at vi liksom har vært i utgangspunktet den helt øverste hylla her. Så nei, det tror jeg også kan bli et pluss. Det har jo også blitt sånn fokus i det der vinduet her om at selv om man ikke henter nye spillere, så har man noen nye spillere i troppen allikevel med Brewster og Chamberlain som har vært ute med skade. Og så har du jo spillere som Keita og Shaqiri som kanskje egentlig ikke fikk vist alt de kunne forrige sesong, selv om de hadde sine perioder begge to. Hvem gleder dere mest til å se denne sesongen av disse her? Er det noen av dere... Dem dere har store forhåpninger til? Brewster den jeg mest gleder meg mest til å se. Egentlig mest fordi det han har prestert så langt i preseason. Mm. Det har jo bare vært to kamper mot ikke verdens beste motstand, men han virker glødd i hvert fall, så det tror jeg blir veldig spennende å se. Ja, så det er jo enkelte unge gutter som på en måte ikke lar seg stoppe. Men det klart, nå har du Brewster som selvfølgelig var veldig ung, og så fikk han denne langvarige skaden. Og så lurer du naturlig nok på hvor mye den vil sette han tilbake, hvordan det vil være. Men altså, du har hatt typer før som Michael Owen og Steven Gerrard, som også var mye skadet når de var ung gutter. Men det var liksom aldri noe snakk om at det skulle stoppe dem. Og jeg håper... at Liam Brewster kan være en sånn type, og du får en følelse av at Klopp tror han en sånn type, altså han en uredd kar på 19 år, som virker å liksom gå rett inn i førstelagstroppen uten noe problem, altså han har stor skjørtelitt, både på og utenfor banen. Han har høye forhåpninger, det var jo lenge usikkert om han kom til å skrive en ny kontrakt, fordi at han var usikker på hvor mye han fikk spille på løpet, ikke sant? At han vil spille. Han vil ikke akseptere å være på noen benk. Han vil ikke akseptere å ikke få noen sjanser, ikke sant? Altså, det er jeg for så enig i. Altså, det blir veldig spennende å se nå når det begynner å dra seg til litt i preseason. Men nå er det også sånn at hele den der fremre treeren til Liverpool kommer jo senere tilbake her, så at han kommer til å få muligheter selv mot de litt bedre lagene nå i USA blant annet. Og det blir veldig spennende om man da kan fortsette å ta det nivået. Og det klart, altså, Klopp har jo pratet mye om det at vi har allerede såkalte nye spillere her i troppen, men som ikke har fått vært med i det siste av forskjellige årsaker. Skader, tar tid til å vende seg til spillestil og så videre. Og det klart, hvis alt det der funker, så behøver vi vel kanskje ikke noen spillere der, men altså, det jeg vet ikke om du tør å hverken tro eller håpe for mye på det, altså. Det blir jo veldig spennende å se på Ox her også, altså Oxlade-Chamberlain. Det er vel få noen, altså det er vel nærmest ingen som fansen ønske mer skal komme tilbake der han var enn Ox, altså det er en herlig type, sympatisk type og som har jobbet hardt og så fikk han den baksmellen. Men vi må nå se det først da. Og litt det samme, altså Origi hadde jo en kjempeavslutning i fjor, greier han å følge opp det? Altså hvis Origi gjør det og Brewster kommer igjennom, så kanskje ikke det behovet etter den der angriperen i hvert fall så stort da.
Men kan vi garantere det? Det er noe jeg absolutt tror, har tro på kommer til å skje, er at jeg tror Keita kommer til å ta et godt steg framover i forhold til forrige sesong. For jeg tror han er på en måte på vei til å kunne få fram det som gjorde at Liverpool kjøpte den, og der har jo Klopp vist at han er god til å utvikle spillere og få dem inn i sin måte å spille på, og så videre. Så alt det her blir spennende, men altså jeg må jo innrømme at jeg blir jo litt overrasket hvis alt skulle klaffe. Jeg vet ikke, nevnte du flere der? Altså, en som han har pratet mye om nå er jo Adam Lallana, da. Som også har vært mye skadet, som han nå prøver å omskolere litt til å bli en slags spillende anker her. Og hvis han greier det, så kan det vel bare å sette opp en statue og Klopp, er ikke det? Hvis vi greier å få fram Adam Lallana som et midtbaneanker. Men det var jo litt interessant. Tanken er interessant, da, fordi at hvis jeg forsto den rett her, så han for seg at han kunne bruke Lallana i sånn rolle i kamper hvor Liverpool hadde ballen. Ja. Mye. Hvor det ikke var noe stor trussel for at du skulle bli tatt på hælen, liksom. Og den skjønner jeg for så vidt. Men det kan jo være greit å ha litt defensiv dekning der, da. Så jeg er litt usikker på den, men alltid nødt til der, så er det kanskje den jeg minst tror på. men for all del, Klopp har bevisst ting før han. Jeg tror også en type som Fabinho har mer inne egentlig offensivt. Selv om han hadde en veldig bra andre halvdel av sesongen, altså skudd for eksempel. Altså jeg vet ikke hvor mange mål Liverpool scoret på skudd utenfor 16-meteren forrige sesong, men det var ikke veldig mange. Shaqiri nevnte du vel, absolutt en type som, problemet med sjakk er vel litt at det er litt vrient å tilpasse den i et sånt 4-3-3 som Klopp liker å spille da. Men igjen, altså der er manageren veldig dyktig, så at han kan gjøre at han får mer ut av han, det tror jeg absolutt er en mulighet, så nei, så det blir spennende å se. Vi får håpe at Jürgen har rent, at ut fra det vi har sagt, så dukker det opp en 2-3 såkalt nye spillere. For de som venter på nye signeringer, så skal det jo sies at vi også før har ventet en stund på at de skal komme. Både Alisson Becker, Andy Robertson og Gini Wijnaldum ble signert rundt datoene til den helgen vi går inn i nå. Mens Alex Oxlade-Chamberlain kom jo faktisk på deadline day i 2017, så det er fortsatt muligheter for de som ønsker og håper på nye spillere. Det har vært litt mer aktivitet med spillere som har forsvunnet. Vi har tatt farvel med dansende Daniel Sturridge, og flere av lagkammeratene vil sikkert savne Alberto Morenos gode humør på treningsfeltet. Han skal da spille i Villarreal neste sesong, og så i tillegg så har overgangen til Danny Ings til Southampton blitt fullført for 18 millioner pund, og potensielt 2 millioner til om en del kriterier slår til, og Rafael Camacho har gått til Sporting Lisboa for 5 millioner pund, og der det kan øke med 2 millioner til. Den siste uka så har Klopp sagt at han regner med at Mignolet blir i klubben, mens Mignolets egen agent har sagt at han fortsatt jobber for å finne en ny klubb til andrekeeperen. Tror dere han blir værende, og er det andre dere ser for dere at kan komme til å dra nå før sesongstart? Jeg tror, med mindre han finner det perfekte alternativet for han selv, så tror jeg han kommer til å bli værende. Men som en profesjonell utøver, så er det jo ikke rart han vil jakte spilletid. Og det er kanskje en riktig tid for han å forlate klubben nå, når han har Champions League-medaljen rundt halsen, og avslutte på en high. Men jeg synes han har vært en helt perfekt backup til Alisson denne sesongen. Og slik jeg har forstått det, da, så syntes han at det var vanskeligere å svelge å være andrevalg etter Karius enn Alisson. Ja. Og det er jo egentlig ganske forståelig, rent sportslig. Jeg er fortsatt usikker på hvem som egentlig er best av Mignolet og Karius, men det er en diskusjon til en annen gang. Men ja, jeg tror han blir værende med mindre han finner en klubb hvor han blir garantert første valg. Og så er det kanskje litt at det må kanskje være en klubb som kan vise litt
økonomiske muskler også, som kan matche hans... Jeg vet ikke hva han får betalt i Liverpool, ja, men jeg tipper det ikke er... Det er sikkert ikke smått. Så det er kanskje en litt vanskelig kombinasjon å finne. Ja, ja jeg tror tilbudet vil ha mye å si, og så jeg tror... det er klart, Liverpool har jobbet veldig hardt tydeligvis med å prøve å holde troppen samlet her, men hvis det kommer et veldig fair tilbud på Mignolet, så tror jeg det blir vanskelig å si nei, liksom, altså, av flere årsaker. Også fordi at han har vært en sånn dual brikke i dette her. Men altså, det er klart han tjener godt, og... har sikkert for så vidt sikret seg uansett, men det er klart dette blir vel på en måte den siste store kontrakten hans, jeg tror. Ja. Han er 31, så det kommer nok sikkert til å spille en rolle her. Altså hvis han, det er klart det har med ambisjoner, og du har lyst til å spille og sånn å gjøre også, men det er klart hvis du har lønn i Liverpool som er vesentlig bedre enn noe annet du får tilbudt, så tror jeg også det er en faktor oppi dette her. Altså, så... Jeg tror i hvert fall alle Liverpool-supportere håper han blir, for som Mari sier, så er det er vanskelig å finne noe bedre reservekeeper, for å si det sånn. Så det hadde vært gunstig det, men jeg tror Liverpool sannsynligvis er forberedt på at han kanskje kan komme til å gå, og at de har tanker om hvordan de skal løse det. Altså, det tror jeg kanskje, de har vel allerede kanskje tenkt litt i den forbindelse med han 35-åringen, som jeg ikke akkurat husker navnet på nå, som er med og trener i USA. Så ja, der tror jeg det kommer mye på tilbud. Altså, jeg tviler på om Liverpool kommer til å sette seg i veien hvis det er et tilbud som er noenlunde akseptabelt. Nei, ikke sant. Er det andre spillere dere også ser for dere kan komme til å forsvinne her, eller? Eller er det liksom han det handler om? Jeg tror det er ingen som er i nærheten av startelveren nå, tror jeg. Altså, jeg tror Shaqiri var vel kanskje en type som du kunne lure på, men han føler jeg absolutt kommer til å bli nå. Dejan Lovren har det vært litt sånn snakk om, og hvis det er klart, hvis han føler at han er et definitivt fjerdevalg, og igjen, hvis det kommer et bra tilbud, så ser jeg ikke bort fra det, men... Du føler vel at det er noe du kan håndtere hvis det skulle skje, da. Nathaniel Klein er vel kanskje litt av det samme. Han er personlig litt overrasket over fortsatt er i klubben, men det er for så vidt en rutinert backup, det som kan være greit å ha. Men igjen, hvis Liverpool føler at de får et bra tilbud, så tror jeg også at de er forberedt på å la han gå, og at de føler at de kan håndtere det. Ja, altså nå, i løpet av den podcasten her, så har vi nå nevnt både Adam Lallana og Klein, som jeg, i det du har sagt navnet, har tenkt, ja, de er i klubben, de også, ja, stemmer da. Fordi jeg har liksom bare glemt det bort, på en måte. For man tenker jo egentlig ikke på Klein heller som backup på høyrebekk, sånn som det har blitt, i og med at Gomez er vikariert her, men det blir spennende å se om han da blir værdig der. Hva tenker du, Mari? Hvilken spillere tror du kan forsvinne her? Ja, jeg hadde også glemt at Klein i det hele tatt var Liverpool-spiller, så, så ja, nei, jeg tror ikke, det er ingen andre jeg kan komme på som jeg tror kan forlate. Som i hvert fall ikke noen som kommer til å gjøre noe nevneverdig inntrykk på meg. Du får skrike ut hvis det kommer noen flere navn i løpet av sendingen her, som du plutselig kom på at det var her. Så... vi kan jo også nevne at Ojo og Grujic er lånt ut til henholdsvis Rangers og Hertha Berlin neste sesong, og så vil det jo sikkert komme et rush av utlån når preseason nærmer seg slutten, etter at alle har fått prøvd seg der. Men vi hadde en liten diskusjon her om dagen, Mari, om spillere vi hadde store forhåpninger til da de kom, men som ikke innfridde, og det er jo dessverre noen å ta der også. Selv om det heldigvis har vært færre av dem under Klopp. I den forledelse så vil jeg gjerne høre begges topp tre-liste over spillere dere hadde forhåpninger til, men som floppet. Mari, vi kan jo begynne med deg. Hvem er på tredjeplassen din? Ja, jeg vet egentlig ikke om det egentlig er tredjeplassen min, men den første som slo meg var Aquilani. Ja. Da han signerte med Liverpool, så jeg må jo innrømme, jeg visste jo veldig lite om han, men jeg husker at alt jeg leste var så innmari positivt, og han skulle erstatte Xabi Alonso, og jeg var jo, synes jo da det ble en kjempespennende signering. Ja. Men han var jo da skadet
altså vi kjøpte han jo da han var skadet. Og så alarmbjellene burde kanskje ringt litt der. Men han var elsket i Roma, og alle var fulle av lovord om han, så det, jeg tenkte det måtte jo bety at han hadde noe å komme med. Men det tok vel noen måneder før han fikk spille for Liverpool. Og da han først var frisk og fikk litt tillit fra Benitez, så fikk jo Benitez sparken. Så ja, det kan godt være vi hadde hatt en helt annet syn på han om Benitez hadde beholdt jobben, og han hadde vært en del av fremtidsplanen. Men ja, nei, han ble ikke akkurat det jeg håpet på. Nei, vi har heldigvis lykkes bedre med Roma-kjøp etter det. Ja. Torbjørn, hvem er på tredjeplassen din her? Ja, altså, vi kunne jo laget en egen podcast om feilkjøp de siste årene. Det er jo ikke noe tvil om. Altså, nå hørte jeg jo rykter om den samtalen deres, da, så jeg satte meg jo ned her, og så jeg har jo helt A4-ark med navnet her. Så det blir veldig sånn personlig, ut fra hva jeg personlig hadde av forhåpninger. Og så på tredjeplass så har jeg Christian Siege. Ja. Jeg skrev i Copyright at her har vi kanskje kjøpt tidenes beste venstrebekk i Liverpool, skrev jeg, og han spilte 16 ligakamper. Ja. Så han ble ikke det, for å si det sånn, for å si det veldig pent. Og ja, nå var jeg faktisk en av de første som intervjuet Christian Siege etter han kom til Liverpool. Ja. Ikke sant? Altså, det er viktig å finne ikke bare spilleren. Altså, han var jo en veldig meritert spiller. Han var mester med Bayern. Han spilte på et veldig bra Milan-lag, ikke sant? Altså, han tysk europamester, og så videre. Og en offensiv bekk som vi ikke hadde hatt. Men samtidig så var han da en tysker, altså en arrogant tysker, tenkte på seg selv, ikke sant? Altså han passet bare ikke inn. Nei. Og det jeg egentlig husker er en forferdelig feilpassning borte mot Leeds, hvor vi rotet bort en ledelse og tapt 4-3, så vidt jeg husker, hvor han Viduka skåret 4 mål. Så det er liksom minnet, så Som type så likte jeg han veldig godt. Altså, han var vel egentlig en flankespiller som var omskulert spiller bekk, men som elsket å gå fremover og var veldig bra på offensive, skåret mål, ikke sant? Så han var akkurat det jeg ønsket, men ble ingenting. Så jeg har gitt han en pallplass. Mari, vi går til din ditt andre valg, eller hva jeg skal kalle det, eller nest største flopp? Yes, da er det for min del Mario Balotelli. Ja. Og det er egentlig kanskje ikke fordi det var Balotelli, men mer hva jeg følte at den signeringen symboliserte. Jeg var så glad da vi klarte å få han. Det føltes ut som at Liverpool var på et sånn nivå hvor man kunne tiltrekke seg de store navnene. Så vi hadde nettopp mistet Suarez, og jeg trodde ikke at Balotelli skulle komme inn og erstatte Suarez på noen som helst måte, men jeg tenkte det var bra for klubben å vise at de kunne tiltrekke seg de megastjernene. Så jeg husker da han nettopp hadde signert, og han møtte opp på tribunen. Jeg husker ikke hvem vi spilte mot, men det var en bortekamp, og han satt på tribunen sammen med John Flanagan, som virket helt starstruck. Så det var bare så kult å få en skikkelig stjerne til klubben, som hadde gjort gode ting for City tidligere, og ja, jeg trodde faktisk at Liverpool kunne bli en klubb hvor han kunne blomstre, da. Men det eneste bra vi fikk ut av den overgangen var en brukbar sang, egentlig. Jeg husker også det, når han ble signert, så tenkte jeg at jeg liksom, til den sungen han ble signert for, så var det liksom, det var en gamble, liksom, men de ville uansett få pengene igjen for han, tenkte jeg. Eller i hvert fall ikke tappe for mye. Og så endte han vel opp med å gå gratis ganske kjapt etterpå. Men ja, Torbjørn, til andre plass. Ja, det er litt sånn, lignende kanskje litt på Siege igjen også. Men altså, det var en type spiller som vi lengta etter. Og som du følte var litt av en missing link. Altså, vi hadde Roy Evans var blitt manager i Liverpool, og vi skulle kjempe med United, og vi hadde spilt cupfinale i 96. Vi burde ha følt dem helt til døra i ligaen i 97. Og
men det var jo der Spice Boys, ikke sant? Og vi hadde midtbane da med Barnes, Thomas og Redknapp, som kunne veldig mye fotball, men hvor det var dårlig med pondus og kraft og sånt, så vi manglet en sjef der. Mm. Og Paul Inns var tilgjengelig. Og jeg håper å si i gåsøgne, alle skreik etter å få han. Jeg husker vi hadde en sånn question and answers session med Roy Evans i Oslo. Vi spilte treningskamp på sommeren, og det første spørsmålet var jo det, hvorfor har du ikke kjøpt Paul Inns? Mm. Og Roy sa det at han innrømte egentlig at den var ute etter den, men akkurat da så hadde han ikke, var han ikke tilgjengelig. Men han kom i løpet av sommeren, ble hentet inn i sommeren 97. Men igjen så var det da en sånn egotripper som ikke greide å tilpasse seg på en måte, altså som var, altså Paul Inns er en sånn type, så enten så gir hun full tillit til kapteinspinnet, eller så er den nærmest ubrukelig, holdt jeg på å si, og fordi at han må være sjef, og den rollen fikk han for så vidt til Liverpool, men altså det ble for dårlig. Mm. Altså han var over toppen, var ikke noe bra mann i gruppa. Han var en av de første, tror jeg, som Holier blinka ut når han fikk eneansvaret med at han må vi få ut. Ja. Men jeg var definitivt en av dem som trodde at han skulle være ansvaret på det laget som da etter hvert smuldret litt bort, føler jeg, på 90-tallet der. Så det var en stor skuffelse, så jeg har gitt den anplassen. Mm. Og det største bomkjøpet du husker, Mari, hvem er det? Ja, nå var jo ikke det et kjøp i den forstand, nei, for det var jo en free transfer, men det er jo han som utløste denne samtalen, ja, her om dagen. Ja. Og det er da selveste Joe Cole. Jeg skriver en liten sak om han som kommer ut på Liverpool.no til helgen, men ja, der var jeg veldig, veldig, veldig positiv til den signeringen der. Og det, nå har jeg, siden jeg skriver den saken, har jeg gjort litt research på en måte hva avisene skrev da den signeringen ble gjort, og da var Torbjørn, da har du også uttalt deg, du var også veldig, veldig, dette var en fyr vi kunne vente stort av. Han er på A4-marken mitt. Ja. Men det ser jeg ikke bort fra det. Han var så stort og anerkjent, og liksom, han hadde allerede bevist hva han kunne i som fotballspiller da. Mm. Så jeg synes jo det var helt gull. Jeg var så positiv til han at jeg klarte, det her har jeg dårlig samvittighet for, men jeg klarte å overbevise en god venninne som var sånn halvinteressert i fotball til å få navnet hans bak på drakten. Okay. Hennes første og eneste fotballdrakt har da Cole nummer 10 på ryggen. Ja. Så det burde jeg nesten si unnskyld for, men hun var med meg på Anfield 2 ganger den sesongen, og han scoret i begge kampene hun var på, så ja, det var jo faktisk sikkert ikke bare min feil. Men ja, der trodde jeg faktisk vi hadde en spiller som skulle skrive seg inn i historiebøkene, men så fikk han jo den verst tenkelige starten på karrieren på Anfield, da han fikk jo direkte rødt kort i debuten mot Arsenal, og det ble vel ikke stort bedre enn det senere, så jeg klarer nesten ikke å huske at han var der utenom det en gang, så det var bare en lang skuffelse for både oss og for han selv, tror jeg. Ja. Får i hvert fall en plass i historiebøkene med rødt kort i sin første kamp, der er det vel ikke så mange, kanskje. Ja. Kanskje ikke det man vil bli husket for, men det er en annen sak. Ja. Torbjørn, på A4-arket ditt, hvem er det som troner øverst eller nederst, ja, uansett altså, hvordan man ser det? Kan si, jeg, dette blir litt mimring da, men jeg vokste opp da med tippekampen og Kevin Keegan og signere Kenny Dalglish med 7-trøye. Og for oss tror jeg det betydde veldig mye, og det har vel kanskje blitt viska ut litt, men jeg tror fortsatt så er det en slags tradisjon, selv om James Milner jo ikke akkurat er noen sjuer i Liverpool-øyene, så får noe det være, men det var liksom tanken at sjueren, han skulle være det krydderet, han skulle være den litt fikse spissen angriperen, han skulle være playmakeren, altså han var den spillertypen som jeg elsket, og det har vel vist seg at det har vært veldig vanskelig å
kunne fortsette den tradisjonen med den kvaliteten som var. Jeg tror kanskje nesten den eneste du kan si som greide å fylle det var Peter Beardsley og sikkert også Luis Suárez. Men jeg satte meg jo da ned og begynte å notere, og jeg kom fram til 11 spillere som du kunne kalle en slags sjuer, og som jeg føler har feilet mer eller mindre grovt, eller i hvert fall ut fra de forhåpninger jeg hadde da. Og over halvparten av dem hadde nummer 7 på ryggen også. Cole og Balotelli hadde ikke nummer 7 på ryggen, men de er med på lista der. Så jeg kan jo bare kjapt nevne noen, altså Paul Walsh, Dean Saunders, Jari Littmann, altså Jari føler jeg var mer en som kanskje ikke fikk sjansen da, enn at han ikke presterte, men totalt sett så hadde jeg håpet på mer. Anelka var en type som jeg hadde håpet Liverpool ville beholde, Diouf var en sånn type, Vladimir Smicher var en typisk sjuer, men som aldri helt greide å komme igjennom, hadde skadegreier, Harry Kuhl var over toppen, Robbie Keane var en som et storkjøp av Rafa som svikta på samme måte som Akulani. Men den spilleren som jeg virkelig likte når jeg var relativt ung, og som var en av de motstanderne som jeg liksom også beundret litt, og som jeg vet veldig mange Liverpool-supportere hadde sansen for, han hadde veldig gode holdninger, en meget intelligent fotballspiller, og i mine øyne, og jeg tror ganske mange andre, og også da i øya til Graham Souness, så var han den rette sjueren, og det var Nigel Clough, som var en relativt dyr spiller da, når han kom inn sånn litt tidlig på 90-tallet. Tror han skåret 4 mål på de 4 første kampene. Ja, det er mulig å ta litt feil, men han hadde i hvert fall 2 assist i den første kampen som jeg så i debuten hans. Hvorfor det ikke funket, vet jeg ikke. Han var som sagt veldig profesjonell, røddig type, men det var noe med at jeg vet ikke, plutselig så virket han å miste det vesle han hadde av fart i forrest, og passet på en måte ikke inn. Det var heller ikke den letteste tida å komme til Liverpool, ikke sant, med Souness som har kommet inn og sånn. Men for meg personlig, så var Nigel Clough den største skuffelsen, for det var han, den sjueren jeg virkelig ønsket. Det har vært en relativt stille overgangsvindu også ellers i England, men det har skjedd ting i andre klubber. Chelsea har mistet Hazard, Manchester City har handlet inn Rodri, Manchester United har kjøpt Van Bissaka, Chelsea har fått ny manager i Frank Lampard, Newcastle har ansatt Steve Bruce etter Rafa Benitez, som har utløst et raseri fra Newcastle-supportere. Det er for tidlig å utrope noen overgangsvinner her, men hva har dere bitt dere merke i når det kommer til de andre klubbene nå så langt denne sommeren her? Jeg synes vel det er veldig lite å for så vidt bite seg merke i, altså. Det er vel gjort sånne enkeltkjøp. City har kjøpt en kommende erstatter for Fernandinho som anker. Tottenham har kjøpt en ganske dyr spiller som vel også er nærmest et midtbaneanker, vel? United har jo kjøpt han Bissaka, men jeg vet ikke om det skremmer vann av noen. Der kommer det vel mer antagelig. Maguire tror jeg kunne vært et bra kjøp for dem, selv om han kommer til å bli dyr. Arsenal har vel forholdt seg rolig, som også fansen der har reagert på. Ja da, ikke sant? Det er vel liksom alltid med Arsenal, ikke det? Ja, ja, ja. De kjøper ikke nok. Chelsea har vel ikke lov til å kjøpe noen. De har jo rekt nok 50 mann på utlån, så det er mulig å plukke noen der. Men det er klart Hazard, som du sier, blir ikke lett å erstatte. Men sånn generelt så er jeg ikke skremt av noe. Og jeg sitter jo med en følelse av at Liverpool og City er jo de to klubbene i topp 6 som på en måte har alt på stell nå. Altså, alle de andre er enten noen slags ombygging eller ny manager eller et eller annet som ikke helt funker. Tottenham kanskje det som har
funket best, men dem har jo ikke handlet noe særlig sist, og har vel, synes jeg, i utgangspunktet en litt tynn stall. Mm. Så foreløpig så er det vel ingen grunn til å liksom, være så veldig bekymret, og da hjelper det jo på en måte at, i forhold til at vi ikke har kjøpt noe. Mm. Så jeg har egentlig ikke noe, jeg har så vidt kikket litt gjennom, altså Aston Villa og West Ham er vel to av de klubbene som har handlet en del, men det er vel for meg relativt ukjente spillere skal jeg innrømme, men de har brukt en del penger altså. Ja. Så dem er vel på en måte dem som har gjort litt forløpig, men det lukter litt at jeg kommer til å bli ganske aktiv siste uke her, tror jeg. Ja. Hva har du tenkt på når du ser på overgangsvinduet så langt, Mari? Nei, det er jo som dere sier, det er jo ikke så veldig mye som har skjedd, så det jeg sliter litt med å engasjere meg så veldig, for å være helt ærlig, men det jeg kanskje er mest spent på er hvordan Chelsea skal klare seg denne sesongen. Det tror jeg blir veldig spennende med Lampard og uten Hazard og uten mulighet til å hente inn noen erstatter. Og, ja, så det er nok en del unge gutter som kan gripe sjansen i London, så det tror jeg kan bli ganske spennende. Ja, det er vel ikke noe ideelt tidspunkt for en Chelsea-legende å ta over på dette her? Nei, det er nok ikke det. Nei, jeg er enig. Jeg tror det blir tøft for Frank Lampard. Ja. Jeg er klart, og Solskjær kjenner vi alt om. Og sånn. Nei, så du... Nå gjentar jeg meg selv, da. Men du sitter jo med følelsen at det er City og Liverpool som ligger først i løpet her nå. Ja. Ja, du var jo innom det sammen. Blir det på en måte riktig å si at mens Liverpool nå er på et bra og stabilt sted, så er det noen av rivalene som er i et generasjonsskifte, eller til og med identitetskrise kanskje, hvis man ser på klubber som Arsenal og Newcastle eller Manchester United for den saks skyld, og så har det jo Manchester City har jo dominert stort, men de har også en spillergruppe som begynner, hvor det begynner å bli en del litt eldre spillere. Er ikke det riktig? Jo, og jeg mener det er riktig å si. Altså, egentlig er det bare Tottenham som du føler kanskje var på et veldig bra spor. Og det kan det fortsatt være sikkert, men der også sitter jo med en følelse av at det var jo snakk om at Christian Eriksen kanskje forsvant, og hvor sikkert er at Pochettini blir sittende. Altså, jeg føler at den kan være litt skjør, akkurat den biten der, men de har gjort veldig mye bra da, så... Det er klart et bra kjøp eller to til der, så kan de fortsatt heve seg litt. Men for de andre tre, så er jeg enig med deg. Altså, der er det litt lettere kaos, hvis man skal være litt tabloid. Bare sånn helt avslutningsvis her. Vi har jo spilt to treningskamper så langt mot Tranmere og Bradford. Det kommer nye kamper nå i helgen, så hvis dere hører på denne podcasten etter de, så får dere ha oss unnskyldt. Vi fikk ikke de med her og nå, men det har i hvert fall endt med 6-0 og 3-1 til Liverpool i de to kampene. Hva slags svar har vi fått fra de kampene om noen? Det er jo... Nå har jo Klopp gitt oss veldig få hint, da, fordi at han har brukt... to lag i hver kamp, og i troppen nå til USA så har han jo tatt med nærmest rubbel og bit, ikke sant? Så du har liksom ikke fått noe slags hvem han foretrekker, og så videre, og det er, du kan si, spillere har gjerne en litt forskjellig agenda, det er klart det er unge gutter her som gjerne vil vise seg fram, det er sånne kanskje litt på grensen på laget som føler at det er veldig avgjørende plisisen, og så har du de rutinerte gutta som først og fremst skal bare få seg noen kamper i beltet og liksom komme seg i form. Så den spenningen blir vel litt større nå etter hvert når det blir litt bedre motstand, og nå har det kommet både nederlendere og engelskmenn her og skotter tilbake i trening, ikke sant, her, så nå blir det trangere om å få spilletid og sånt, så da får vi flere svar. Men du sitter med en følelse at vi er i bra ruta, så jeg synes jo tempo, for eksempel den første kampen mot Tranmere, var jo overraskende bra egentlig, og det er mange gode spillere der. Det er vel liksom det som skinner igjen, og så er egentlig beholdningen etter de to første kampene, Ian Brewster da, som har scoret 3 mål. Og så har du et par andre sånne litt, synes jeg, positive meldinger, sånn som Joe Gomez for eksempel, som du ser er i bra form, og kanskje en eller to av de unge guttene også, som har vist seg bra fram her. Så, men det er først og fremst nå spenningen begynner, altså, ikke sant? Harry Wilson, Ryan Kent, Ben Woodburn, altså hvem av dem blir med videre? Er det noen av dem som blir med videre?
Hvem blir foretrekket? Får Hoover noen særlig sjanser på, på høyre bekken? Ikke sant? Hvilke kombinasjoner går han for i midtforsvaret? Det, det blir det, men, men de spissinga kommer nok allikevel ikke før de skal til Frankrike, er vel? Etter, etter USA, da når Firmino og Alisson og Salah også kommer inn. Det er der spissinga kommer, så, så hvor mye svar du får på det andre, vet jeg ikke. Jeg håper jo for eksempel at Keita og Shaqiri kan snart være av gang igjen også. Men foreløpig er ikke... altså, det ser bra ut, altså. Du føler at folk er i bra rute, og vi har en del å spille med og sånn, men noen sånne særlige svar er det vel vanskelig å si at vi har fått... Det er jo mange sentrale spillere her som kommer sent tilbake på grunn av spill i Afrikamesterskap og Copa America. Er du noe bekymret for seriestarten sånn sett, Mari, med Community Shield og så Supercup og serieåpning og alt det som skjer rundt da? Ja, jeg er faktisk litt bekymret for det. Det er jo ikke lenge igjen til sesongstart i det hele tatt. Mm. Men det var jo litt lignende i fjor med etter VM. Og da, hvem var det som ble igjen? Var det Firmino som var igjen lengst? Ja, Henderson var i hvert fall lenge ute, og Lovren, begge de kom jo ja, selvfølgelig Lovren, ja. Jeg bare husker at Firmino spesielt da brukte veldig lang tid på å komme, eller det føltes i hvert fall ut som han brukte lang tid på å komme i gang i sesongen, så og nå er han jo på fest i Rio, eller hvor nå er han her, så, ja. Så det er jo, neida, de er jo proffe, de, det går nok fint, men... Men klokka tikker, holdt jeg på å si. Ja, men det var litt sånn med Henderson også. Han brukte jo en tid før han spilte hele kamper i starten av fjorårssesongen. Så det har jo tydeligvis noe å si. Og Lovren kommer tilbake skadet med noen mageskag og sånn. Jeg tror vi skal vise, hvis du på en måte skal bekymre, så er, jeg føler jeg at det er et lite problem da. Det at vi, ikke bare det at det kommer en del spillere her sent tilbake, men det kommer veldig mange offensive spillere her sent tilbake. Ja. Altså hele trien på topp, mulig, altså Keita som er en av de litt mer offensive midtbanespillerne, Shaqiri har vært skadet, så du har fått veldig mange litt sånn i samme posisjoner, eller utfordrer til samme posisjoner. Origi tror jeg nok er en type som tar litt tid kanskje for å komme i form og sånt nå, så... Det er vel kanskje noe som du undrer deg litt over, altså at... Hvor godt forberedt vi er offensivt, kanskje. Og igjen, altså, det ligger en sånn liten den her med at Rian Brewster for eksempel fort kan sitte på benken mot Norwich, tror jeg. Altså. Så det er vel eventuelt det du føler har vært et lite problem. Da. Det er litt for mange i samme posisjoner som kommer litt på etterskudd her. Ja. Da passer det vel å avslutte denne podcasten med å late som jeg er litt mer positiv enn dere, og minne om at både Salah og Firmino manglet mot Barcelona, og det gikk jo ganske greit det også. Men vi kommer tilbake sporadisk med podcaster gjennom preseason, før vi er tilbake for fullt til seriestart. Tusen takk for at dere tok dere tid til å være med Mari og Torbjørn, og så er det vel bare å si ha det bra så lenge. Ha det godt. Ha det.